Jan Tore Sandøy, hvorfor reiser vi nå? Jeg tror det er en ganske rasjonell vurdering fra de som flytter, hva som tjener bedriften og hva som tjener arbeidsplassene. Nå har vi fått en regjering som øker skatten kraftig for norske eiere, og i tillegg en politisk risiko ved at det er en uforutsigbar politikk. Og det er noe av det verste for de som driver bedrifter, det er den uforutsigbarheten som vi nå opplever. Nå er det jo to ting i diskusjonen mellom SV og Arbeiderpartiet, og det ene handler jo om retorikken. Og jeg er enig med Vestre i at SV legger opp den splittende retorikk, men Arbeiderpartiet må også ta et betydelig ansvar for å ha legitimert den retorikken som SV nå kjører. Gjennom den diskusjonen som har vært i 10 år om å flå de rike, ta de rike, mer til det som er mest fra før. Og når Vestre nå endrer retorikken og snakker opp verdiskaperne, så ja, veldig bra. Men det hjelper ikke å endre retorikken hvis du ikke også endrer politikken. Og det er jo politikken som er problemet for mange av de som nå skaper verdier og norske arbeidsplasser. Veldig kort. De flytter til et skatteparadis, og Norge vil aldri kunne utvikle den nordiske og norske velferdsmodellen, samtidig som det skal være et skatteparadis og konkurransedyktig med deg. Men Pollestad, dere har gått målrettet til verks mot norske eiere. Og det er jo det som er det sentrale her, at formuesskatten på arbeidende kapital, den betaler bare norske eiere. Ikke de som er bosatt på Seychellene eller andre steder. Og du betaler den uavhengig om du går med overskudd eller underskudd. Og derfor, den må trappes ned slik at det blir mer attraktivt. Vær vennlig med seerne nå. Jeg bryr meg. Jeg har ikke tenkt å gjøre dette til en debatt om støen som falt i fjor, men det du sier, Kjersti Bergstø, det er feil. Nå mener jeg vi skal lytte til de som har skoen på. Det er en verdi at vi har norske private eiere som bor ute i lokalsamfunnet. Og hvis du er enig i det, ja, så må du faktisk snu og redusere skatt på arbeidende kapital, og ikke fortsette å øke den slik det har vært. Det er vi enige i, at det er viktig å ha lokale eiere. Men når vi ser på resultatene fra den politikken dere førte, så er jo det relevant i også denne diskusjonen her. Så lytter selvfølgelig regjeringen til norske jobbskapere. Vestre, svar på det spørsmålet du fikk, det var, er det riktig at du skal forskjellsbehandle norske og utenlandske eiere? Synes du det er greit at norske eiere skal ha en betydelig høyere skatt enn utenlandske eiere i norske bedrifter? Og stat. Ja, nå er det jo også andre land som har formuesskatt og realbeskatning, som også vil da betale for norsk eierskap. Og det som er viktig her er jo total skattetrykket. Og der viste jo eksperten at vi har lavere skatt på realformue i Norge enn veldig mange andre land. Vi har om lag samme utbytteskatt som Danmark, Storbritannia og Frankrike.